Jeg skal si litt om hva vi har gjort ved Universitetet i Bergen med det som alle universitetene og høyskolene er blitt pålagt av departementet, og opprette et råd som skal ta sikte på, eller legge stor vekt på utviklingen av kontakt med arbeidslivet. Som Geir Helgesen ganske riktig påpekte, så er det mye bra i Bergen. Det er et godt fotballag i Bergen, men det er også et godt universitet i Bergen, selv om hverken fotballaget eller universitetet vinner alle kampene. Her er noen nøkkeltall og noen trekk ved Universitetet i Bergen for å sette det jeg skal snakke om litt i perspektiv. Vi har 14 000 studenter og 3 500 ansatte, altså et universitetssamfunn som en liten by i byen. Vi har 6 forskjellige fakulteter, vi har ulike forskerskoler, vi har 250 som tar doktorgraden hvert år, og mange akademiske publikasjoner. Jeg pleier å si at vi ligner veldig på Universitetet i Oslo, bare det at de er dobbelt så store som oss, og så har de teologisk fakultet. Det har ikke vi, og det skal vi aldri ha. Så har vi da en stor faglig bredde, slik som denne typen universiteter skal ha og har, og vi legger vekt på forskning og forskerutdanning i alle miljøene våre. Vi har forskningsbasert utdanning i den forstand at alle som underviser hos oss i prinsippet skal også være aktive i forskning. Og det gir gode effekter både for forskningen og for utdanningen. Vi legger stor vekt på at et universitet skal være fritt og skal drive kritisk faglig virksomhet. Og så skal vi organisere oss sånn at vi har god forankring i ikke bare miljøene generelt, men også blant de ansatte og studentene. Samlet sett. For et universitet så er det 3 primære oppgaver. Det er forskning, utdanning og formidling. I gamle dager var formidling folkeopplysning med å skrive i aviser og å delta i radioprogrammer. Nå er det mer og mer blitt også snakk om innovasjon og samfunnskontakt i en videre forstand, og det er samfunnskontakt i denne videre forstanden jeg skal snakke om her. Og da er det snakk om at vi har viktige relasjoner til samfunnet rundt oss, men det er også viktig å være klar over at det er på alle nivåer, fra det lokale til det globale. Det som jeg skal snakke om i dag gjelder først og fremst det lokale og det regionale, men jeg legger vekt på altså at det må forstås i en kontekst der Universitetet i Bergen skal utvikle seg videre som det internasjonalt anerkjente forskningsuniversitetet det er. Og jeg skal komme litt tilbake til hva det betyr også for samfunnet omkring oss i det lokale og det regionale perspektivet. Jeg går tilbake til 2009. Det pålegget som universitetene og høyskolene fikk om å utvikle et råd for arbeidslivskontakt kom, tror jeg, i 2010, eller sent på året i 2010. Men vi vedtok allerede i 2009 en handlingsplan for universitetets forhold til omverdenen, og vi var da det første universitetet som gjorde det, og kanskje er vi enda det eneste universitetet som har en slik handlingsplan for nettopp dette. Og da er det viktig i denne planen som et utgangspunkt at vi skal da som sagt ha våre mål som et universitet, og det viktigste vi kan gi samfunnet er god kunnskap og høy kompetanse, men vi skal i tillegg utvikle gode relasjoner i et samspill med samfunnet omkring oss og være en partner for viktige aktører i samfunnslivet, akkurat som vi håper og legger opp til og prøver å oppnå at arbeidsliv og samfunnsliv rundt oss skal betrakte universitetet som en viktig og interessant samarbeidspartner. Det er viktig for et universitet å ha klare prinsipper og være tydelig på hvilke premisser vi kan gå inn i samarbeid med arbeids-, næringsliv, samfunnsliv, kulturliv. Det første er at det er viktig at vi alle er klar over i utgangspunktet at det er forskjellige roller det her er snakk om. Universitetet skal ikke drive næringsliv, og næringslivet skal ikke drive eller være en universitet. Allerede der ligger det en veldig forenklet fremstilling naturligvis, men det er viktig at vi er tydelige på hva næringsliv og samfunnsliv og arbeidsliv kan forvente av universitetet, og hva de ikke kan forvente av universitetet. Vi må legge stor vekt på at et universitet for å være troverdig og for å være det det skal, også må være uavhengig. Og at alle skal kunne stole på det som kommer fra et universitet, at det ikke er påvirket av bestemte særinteresser i samfunnet. Det har vi inntrykk av at det er stor forståelse for, både i nærings- og arbeidsliv og samfunnslivet for øvrig. Også er det sånn med et universitet at vi fungerer best når vi fungerer langsiktig.
Vi er mest opptatt av å utvikle langsiktige samarbeidsrelasjoner til ulike aktører og institusjoner og selskaper i samfunnet rundt oss. Vi påtar oss ikke så veldig mye av kortsiktige oppdrag der vi skal løse dagsaktuelle problemer, men det er den langsiktige kunnskapen som vi bygger opp, veldig gjerne i samarbeid med andre. For eksempel har vi en veldig forbilde i de langsiktige avtalene med Statoil, som er femårig og som er nettopp innrettet mot det universitetet er best på, og det universitetet skal gjøre, nemlig drive grunnforskning og bygge opp kompetanse gjennom høyere utdanning. Og det Statoil sier, det er at hvis vi var ute etter kortsiktige oppdragsprosjekter, så vil vi ikke gå til universitetet. Det kan vi få fra andre, og det kan vi også utføre selv. Universitetet er viktig for oss fordi det er en institusjon som bygger opp langsiktig som driver langsiktig grunnforskning og bygger opp kunnskap. Riktig nok på, er det viktig at det gjøres på de områdene som Statoil finner interessant når vi har en samarbeidsavtale med den. Med det selskapet, men det er likevel slik at de respekterer denne egenarten ved universitetet og får mye ut av det og mye igjen for de millionene de satser på det. I den handlingsplanen vår, som da utgjør bakgrunnen for det jeg skal komme inn på når det gjelder rådet for arbeidslivskontakt eller samfunnskontakt, det er altså noen tiltak som vi har fremmet i denne handlingsplanen vår. Vi har gjort et stort prosjekt som heter Kompetanse 2020, der vi har intervjuet arbeidslivsfolk fra hele Vestlandet og også sett på landet for øvrig, og fått avklart behov og muligheter. Det interessante her er at det viser seg at næringslivsledere legger veldig stor vekt på nettopp det som er fortrinnene ved universitetsutdanningen. At kandidatene fra universitetet har evne til selvstendig arbeid, samtidig med at de er gode til å samarbeide. Men også det at de har fått en grunnleggende ferdighet i kritisk, analytisk tenkning og evne til å skrive rapporter og utredninger og framstillinger. Dette er mye mer etterspurt blant næringslivets ledere enn det våre egne folk på universitetet trodde at det var. Og det var en veldig viktig og fin innsikt å ha når vi skal utbygge kompetanse fram til 2020. For dette er ferdigheter som gjelder alle universitetsutdanninger uavhengig om det er biologi eller sosiologi eller det er odontologi eller det er medisin. Vi er opptatt av at vi i økende grad skal legge til rette for at studentene våre skal få praksis under utdanningen sin, og derfor trenger vi god kontakt med arbeidslivet for å finne praksisplasser. Vi har naturligvis den innarbeidede tradisjonen med at lærerstudenter skal ut i skolen, og at medisinerne skal ut på sykehuset, og at tannlegene skal få klinikkopplæring. Men i mye større grad har vi for eksempel i sammenlignende politikk en langvarig forsøksvirksomhet nå med at de som studerer det faget skal få plass i organisasjoner, i institusjoner, der de kan få på sett og vis praktisere sin kunnskap som de utvikler etter hvert, og at den praksisen også blir en del av kunnskapen de utvikler. Og det skaper også en kontakt mellom studentene og arbeidslivet allerede på et tidlig tidspunkt, til fordel for studentene selv når de senere skal ha jobb, og til fordel for arbeidslivet som skjønner bedre hva slags kompetanse våre kandidater til syvende og sist får. Etter- og videreutdanning var det snakk om i panelet her, og det legger vi stor vekt på å nå utvikle videre. Vi knytter etter- og videreutdanningen nærmere og tettere opp mot den ordinære utdanningen vår, og forankrer det dermed også mer i forskningen, sånn at det blir en sterkere helhet over dette. Og dermed mener vi også at etter- og videreutdanningen skal få høyere kvalitet. De nåværende studentene er den viktigste kontaktflaten et universitet har til samfunnet. Den nest viktigste er alle de tidligere studentene, sånn som Geir Helgesen og andre, som sitter ute på viktige posisjoner i samfunnslivet rundt oss. De er gode ambassadører for universitetet. De utgjør et viktig nettverk som vi har gjort alt for lite ut av. Vi satser nå på å bygge opp kontakten her, sånn at det i seg selv kan være en flying start for gode relasjoner til samfunnslivet, når vi kan knytte de relasjonene nettopp til dem som kjenner Universitetet i Bergen best, de som har studert og har sine eksamener derfra. En viktig ting som vi innså gjennom gode tilbakemeldinger og informasjonskontakt med samfunnet rundt oss, er at
universitetet ikke bare er komplekst for oss som er der. Det er enda mer komplekst for de som er utenfor. Og det er veldig vanskelig ofte for dem som ønsker kontakt med universitetet for å utvikle samarbeidsopplegg eller ha andre ærender, og finne fram til rette vedkommende som det er aktuelt å snakke med. Derfor har vi opprettet én adresse for alle som ønsker sånn kontakt, og det er Kontor for samfunnskontakt, som nå har en leder og tre ansatte. Og dette er en veldig viktig forbindelseslinje, et veldig viktig kontaktpunkt, både inn til universitetet og ut fra universitetet. Og det kontoret samordner mye mellom fagmiljøene og interessenter utenfor. Kristi-konferansen etablerte vi for noen år siden som en konferanse som nettopp skal ha fokus på kontakten med samfunnet rundt oss, og få fram hvordan universitetet kan bidra til utviklingen av samfunnet, og hvordan samfunnet kan spille inn viktige impulser til universitetets utvikling. Kristi-konferansen er på 25. april hvert år på stiftelsesdagen for Bergen Museum, som ble etablert i 1825 nettopp av Wilhelm Frimann Koren Kristi, som også hadde da bak seg en grunnlov han hadde skrevet, og en periode som stortingspresident, den første i landet. Så jeg pleier å si at Universitetet i Bergen, som vokste fram fra det museet Kristi grunnla i 1825, Universitetet i Bergen har samme grunnlegger som det moderne Norge. På Kristi-konferansen deler vi ut Kristi-prisen på 250 000 kroner til den person eller det miljøet som etter en juryvurdering i løpet av det seneste året har bidratt mest til å utvikle kontakten mellom universitetet og samfunnslivet. Den er delt ut tre ganger. De som har fått den er Marit Warnke, som er daglig leder for Bergen Næringsråd. Det er Fagbokforlaget, som gjør veldig mye for å publisere både populærvitenskapelige og andre skrifter fra universitetsmiljøer. Og de som sist fikk den var altså Studentersamfunnet i Bergen, som er veldig viktig som møtearrangør og som formidler av kontakten mellom universitetet og samfunnet. Og som har vært det enda lenger enn universitetet har eksistert. Endelig er det siste punktet her, det som bringer meg over på en måte det mer konkrete som vi skal snakke om, og det er at vi i denne handlingsplanen som vi altså vedtok i 2009 også besluttet at vi skulle oppnevne en strategigruppe for universitetet, for Bergen og for Vestlandet. En gruppe som skulle bestå av sentrale personer som skulle komme sammen med universitetets ledelse og ulike andre aktører for å drøfte nettopp hvordan universitetet kunne utvikle seg og hvordan universitetet kunne bidra med enda mer til utviklingen av samfunnet rundt oss. Så det er litt mer om hva den går ut på. Jeg skal ikke ta meg tid til å gå i detalj der, bare peke på at det rådet for samfunnskontakt som vi nå har etablert, det er altså et resultat av tre ulike initiativ, og det tiltaket i handlingsplanen vår fra 2009 er det ene om en strategigruppe. Det andre var at det kom altså et pålegg til alle universiteter og høyskoler i tildelingsbrevet, der Kunnskapsdepartementet meddeler hva vi får av penger for neste år. Og i den forbindelse, da vi fikk melding om pengene for 2011, så fikk vi også et pålegg, i likhet med de andre universitetene og høyskolen i landet, om å opprette et råd for arbeidslivskontakt, eller råd for samarbeid med arbeidslivet. Det var det andre initiativet til det jeg skal snakke om nå. Men så fikk vi også et spørsmål fra Kunnskapsdepartementet i det såkalte etatsstyringsmøtet i mai i 2011, om vi ville være med på en forsøksvirksomhet, en såkalt pilotstudie, som ikke har noe med flyvirksomhet å gjøre, men som ellers er interessant i mange sammenhenger, til å utvikle et eksempel på hva man kunne forstå som en samfunnskontrakt mellom universitetet og omverdenen. Vi hadde ergret oss litt over, må være åpen på det, hele dette konseptet med samfunnskontrakt som så ut til å bli veldig vidløftig. Og vi sa ja til å gjøre en forsøksvirksomhet her, og vil da gjøre det på en enklest mulig måte, og vi ville knytte det til rådet for samfunnskontakt. Kommer litt tilbake til det, i en form for avtale mellom samfunnet og universitetet. Så da opprettet vi rett og slett et bredere organ, et bredere råd, enn det som vi ble pålagt av departementet i tildelingsbrevet. Ikke bare et råd for arbeidslivskontakt, men et råd for samfunnskontakt, der arbeidslivskontakten er en veldig sentral del, men der det også omfatter kontakt med andre deler av samfunnslivet. Og det har da følgende sammensetning. For det første har det den sammensetningen som pålegget om arbeidslivsrådene skulle ha, nemlig
at rektor skal være med og lede det, og så skal det være et medlem fra hver av de viktige organisasjonene i arbeidslivet, og så skal det være to studenter. Men i tillegg har vi med folk også fra kulturliv, fra frivillige organisasjoner og fra offentlig forvaltning, og så er det universitetsdirektøren som er sekretær med kontor for samfunnskontakt da, som operasjonelt sekretariat. Og dette er da medlemmen i dag, med meg som rektor, som leder. Tom Knudsen representerer NHO i Hordaland. Roger Pilskog, som mange her kjenner svært godt, er fra LOs distriktskontor i Hordaland. Erik Bøckmann, tidligere leder av Bergen Næringsråd. Agnete Haaland, den nye teatersjefen i Bergen. Kari Amble, informasjonskommunikasjonsleder for Raftostiftelsen, som deler ut Raftoprisen hvert år, til dem som senere får fredsprisen for øvrig. Også Tommy Johansen fra NAV, fra offentlig forvaltning, også de to studentrepresentantene som skal være med. Dette rådet, det skal altså nettopp gi råd til universitetet om forholdet til omverdenen, inkludert det veldig sentrale med forholdet til arbeidslivet. Det er viktig med sånne råd at vi tar utgangspunkt i det ene prinsippet jeg nevnte, at en skal respektere altså universitetets lovbestemte institusjonelle autonomi og fagmiljøenes akademiske frihet. Og derfor så kan ikke dette rådet fatte bindende vedtak for universitetet. Universitetsstyret er det som fatter bindende vedtak for universitetet, men dette rådet er svært viktig som et organ som kan gi oss nettopp et bedre forhold til omverdenen, som kan drøfte og synliggjøre universitetets betydning for samfunns-, nærings- og kulturliv i regionen, og bidra til at denne betydningen blir enda større for øvrig. Og nettopp gi råd også om hvordan en kan på en måte sikre at universitetet får handlingsrom til å gjøre nettopp det som er viktig for samfunnet. Det skal altså bidra til å utvikle en gjensidig forståelse for universitetets og samarbeidspartnernes forskjellige roller og oppgaver, og det skal synliggjøre den samfunnsmessige verdien av universitetets forskning, forskerutdanning og utdanning, og da med et langsiktig perspektiv. Rådet skal drøfte utviklingen av den ordinære utdanningsvirksomheten vår, og etter- og videreutdanningen som et svært viktig tema. Det aller mest sentrale i et sånt rådsarbeid når det gjelder utdanning, vil nettopp gjelde etter- og videreutdanning. Og universitetet er svært opptatt av at dette rådet kan bidra til å skape praksisplasser, eller bidra til å få etablert praksisplasser for våre studenter ute i arbeidslivet rundt oss. Så skal dette rådet også drøfte utviklingen av samarbeidsrelasjonene mer generelt og mer langsiktig, og det skal gjøre det som departementet påla alle universitetene og høyskolene som en oppgave for nettopp det rådet for kontakt og samarbeid med arbeidslivet. Det skal utvikle eller utarbeide en strategi for universitetets samarbeid med arbeidslivet. Og det har vi gjort, og det kommer jeg litt tilbake til. Så for å i all enkelhet følge opp eller vise hvordan vi følger opp departementets ønske om at vi skulle gjøre noen eksperimentelle eller forsøksopplegg med dette med samfunnskontrakt, avtale mellom universitetet og samfunnet omkring oss. Mye av dette er naturligvis nedfelt i universitetets lovpålagte oppgaver og universitets- og høyskoleloven. Det er klart at det sier at universitetet har et samfunnsansvar, og det skal universitetet ha, og det har universitetet, og det har ikke minst fagmiljøene våre, og alle studentene er jo svært aktive i det å være opptatt av globale utfordringer og utfordringer i vårt eget nære samfunn. Men en slags kontraktfesting av dette mente vi kunne gjøres nettopp gjennom dette rådet for samfunnskontakt, der medlemmene der nettopp er representanter for samfunnet, og dermed de avtalemessige partnerne våre i en sånn sammenheng, og der mandatet for dette rådet utgjør en slags kontrakt som universitetet inngår med disse viktige representantene for samfunnet rundt oss. Dette er selvfølgelig ikke snakk om en juridisk kontrakt, men mer en slags moralsk eller praktisk kontrakt, prinsipielt sett, i forholdet mellom universitetet og omgivelsene.
Vi har fastsatt at rådet skal ha minst 2 møter i året. I år får vi nok 3 eller 4. Vi hadde 2 møter allerede i vårsemester, der vi konsentrerte oss allerede i januar, og vi hadde et strategimøte i april, der vi nettopp drøftet igjennom og utarbeidet den strategien for Universitetet i Bergen sitt samarbeid med arbeidslivet. Jeg skal komme tilbake til den. Det ble vi for øvrig vedtatt rett etterpå av universitetsstyret som det rette organet for å gjøre det, og universitetsstyret ba rådet om å foreta noen nærmere prioritering mellom ulike tiltak som skisseres i denne strategien, og som jeg skal redegjøre for litt etter hvert. Og det skal rådet gjøre på sitt møte på tirsdag. Og da skal vi også drøfte hvordan vi skal styrke kontakten med de tidlige studentene, som er en av de høyest prioriterte oppgavene våre i kontakten med samfunnslivet for tiden. Jeg skal ikke gå inn i dette, jeg bare viser dette for å framheve at også i den overordnede strategien for universitetet så ligger det formuleringer og utsagn om universitetets kontakt med samfunnet. Så dette er rett og slett referanser til og sitater fra den overordnede strategien som innleder strategien for samarbeid med arbeidslivet. Vi har 4 overordnede mål i strategien vår for kontakten og samarbeid med arbeidslivet. Dette er det første, at vi skal bidra til å utvikle gjensidig forståelse for universitetets og samarbeidspartnernes forskjellige roller og oppgaver. Og da skal jeg ikke gå inn på alle disse tiltakene, men dere ser dem jo her, og for eksempel så skal vi legge til rette for at ansatte og studenter kan delta aktivt i samfunnsdebatten. Vi skal utvikle kontakten med tidligere studenter, som jeg sa. Vi skal formidle forskningsbasert kunnskap om universitetenes historiske rolle og ellers klargjøre mer generelt hva universitetet har betyr og kan bety enda mer for samfunnet omkring oss. Mer konkret er mål nummer 2, som dreier seg nettopp om det at vi ønsker gode råd om hvordan vi fornyer, hvordan vi utvikler utdanningstilbudene våre, hvordan vi utvikler etter- og videreutdanningen, og hvordan vi kan gå fram for å få mer praksisplasser som vi sårt trenger for å kunne utvide det til ikke bare profesjonsstudiene i tradisjonell forstand, men til de fleste studiene ellers også. Og her har vi dette oppe som tema etter planen på mange møter fremover i Rådet for samfunnskontakt, og det kan være aktuelt også at vi ber medlemmene om å i videre forstand i sine kontakter ellers i samfunnslivet om å innhente informasjon og formidle det i rådsmøtene til universitetet, sånn at vi får en bredest mulig forankring av utviklingen av utdanningstilbudene. Et viktig tema for oss er også gjennom dette rådet å få synliggjort den samfunnsmessige verdien av det som universitetet gjør. Og det er noe som også dette rådet har uttrykt stor interesse for å bidra til. Vi snakker nå om blant annet kommersialisering, som vi gjør gjennom Bergen Teknologioverføring, som er universitetets selskap sammen med helseforetaket og Havforskningsinstituttet for nettopp å kommersialisere forskningsresultater. Vi har egne forskningsselskaper utenfor universitetet som tar seg av mer praktisk rettede oppdragsorienterte prosjekter. Vi er også opptatt av hvordan publiseringen fra universitetet ikke bare skal gå til internasjonalt anerkjente, men av og til litt obskure journaler og tidsskrifter, men at det også skal kunne utnyttes i samfunnet rundt oss. Så det å få på en måte knyttet forbindelser her og bygd bruer mellom den akademiske publiseringen og det som kan utnyttes både i samfunnsdebatten og i samfunnsutviklingen, er et svært viktig perspektiv i denne sammenhengen. Et siste mål er at vi skal drøfte nettopp utviklingen av langsiktige samarbeidsrelasjoner mellom universitetet og arbeidslivet, og hvordan vi kan legge til rette for en åpen dag, for eksempel, en gjenforeningsdag for de som har studert på Universitetet i Bergen, sånn at Geir Helgesen og andre kan komme og møte dem de studerte sammen med. Og det blir enda bedre når vi får den nye aulaen på plass, som vi håper på at vi får bevilgning til for øvrig, så har vi sagt oss i dag. Og så skal vi utvikle Kristi-konferansen og alle andre virkemidler for å få dette til. Til slutt i denne sammenhengen peker den strategiske planen for kontakten med arbeidslivet på at Universitetet i Bergen er et svært internasjonalt universitet. 12% av studentene våre kommer fra 70 forskjellige land utenfor Norge.
35% av de som tar doktorgraden hvert år er fra andre land. Mellom 15-20% av alle akademisk ansatte, alle vitenskapelige ansatte, er fra 75 forskjellige land utenfor Norge. Det gir et sabla godt internasjonalt miljø, og det er også sabla viktig når det gjelder utviklingen av kunnskapssamfunnet fremover. Der, og vi vet at kunnskapen blir viktigere og viktigere for samfunnsutviklingen, og kunnskapen er også mer og mer internasjonal. Det er veldig viktig for oss å få på en måte utnyttet dette for utviklingen av samfunnet rundt oss, i vårt tilfelle i Bergen og på Vestlandet. Og det er også en viktig oppgave for rådet for samfunnskontakt å bidra til. Og det er viktig for arbeidslivet, og det er viktig for samfunnslivet generelt. Og til slutt, min oppsummering av at dette har vært en lovende start, slik vi ser det. Gode erfaringer så langt. Dette rådet er bredt sammensatt. Det utgjør en god plattform for å få gode råd, mangfoldige råd til universitetet. Innspill som er komplettære i forhold til det vi ville få hvis vi bare holdt oss til universitetssamfunnet selv. Vi kan vente oss, eller ber om innspill til rådet til viktige dokumenter for universitetet og innspill til tema som er viktig for utviklingen av universitetet. Dette er en bred kontaktflate til samfunnet som utgjør et større nettverk enn det vi ellers ville ha. Selvsagt er arbeidslivskontakten kjernen i rådets virksomhet, men det er også en bredere kontakt med samfunnslivet for øvrig. Disse medlemmene er svært gode ambassadører for universitetet, og de utvikler dette også i sine kontakter på hjemmebanen, der de kommer fra, når de kommer inn til rådet for oss. Og disse får også da naturligvis en veldig sentral plassering i universitetets nettet, og brukes også i stor grad mellom møtene. De får på sin side kjennskap til universitetets kompetanse, og framfor alt hvordan den kompetansen kan utnyttes og utvikles i forbindelse med arbeidslivet, i forbindelse med samfunnslivet generelt. Takk for oppmerksomheten. Før Solbakken takker deg sånn skikkelig av, så må jeg spørre deg om en ting. Universitetet i Bergen, dere former oss som har vært studenter, og på den måten former dere også samfunnet. Men kan du gi eksempler på at universitetet har latt seg påvirke av arbeidslivet utenfor universitetet, at det endrer studieopplegg, nye ting kommer til, eller at dere gjør ting annerledes på grunn av, eller som en følge av påvirkning utenfra? Ja, jeg har et veldig godt eksempel fra din egen kjernevirksomhet, så å si, nemlig medievirksomheten. Og vi har jo gjennom mange år har vi bygd opp mediestudier ved Universitetet i Bergen. De er veldig populære. Det er stor søkning til de studiene, både i journalistikk, i fjernsynsproduksjon og i mediestudier generelt. Nå har vi også TV2 i Bergen. Det er en bedrift du ikke kjenner aller best, men uansett er det en viktig, og det er på en måte noe vi har lagt stor vekt på at vi skal ha i Bergen. De trenger et nytt bygg. I denne forbindelse så har de invitert universitetet til et veldig viktig samarbeid. Det samarbeidet har fått tilslutning også fra NRK i Hordaland, fra Bergens Tidende, fra Bergensavisen og fra andre medier. Og det ligger til rette for at vi med universitetet og TV2 som kjerne og utgangspunkt skal bygge en medieklynge i Bergen. Det påvirker oss på den måten at vi legger til rette for å gjøre studiene enda mer orientert mot praksis i medievirksomheter, som da vil være nærmest samlokalisert med universitetets medieutdanning. Og i tillegg vil vi kunne samordne bruken av utstyr. Vi kan også samordne kompetanse frem og tilbake, sånn at journalister i medievirksomhetene kan både være sensorer og undervisere ved studiene på universitetet, og tilsvarende kan altså de eventuelt også delta i forskningsvirksomhet og på annen måte, sånn at her blir forskningsvirksomheten mye mer forankret i den praktiske medievirksomheten. Selvsagt skal vi beholde den kritiske distansen og alt det, men dette ser vi på som veldig viktig og som vi ikke ville gjort uten at det var påvirkning fra. Hva er det vi kan kalle akilleshælen i forhold til samfunnet utenfor for universitetet? Altså, det er vanskelig å peke på én akilleshæl, men det er klart at en utfordring er at universitetet har jo tradisjonelt utviklet seg veldig mye på egen kjøl og litt innadvendt. Og det er en utfordring for dem som sitter med sine forskningsprosjekter og sine utdanningsprogrammer å få tid og muligheter også til å gå ut i samfunnet, delta i debatter, utvikle relasjoner og så videre. Og så har vi
tradisjonelt hatt en forestilling om at universitetet kan bidra til å løse dagens eller helst gårsdagens problemer for konkrete bedrifter. Det har vi ikke store muligheter til å gjøre, men heldigvis så er det også noe som næringslivet, slik vi ser det, erkjenner i økende grad, at det er ikke det universitetet skal gjøre, men det er mange andre ting universitetet har stor betydning på, også for næringslivet. Takk skal du ha, Solbakken. Ja, takk skal du ha, Sigve. Det er vel en tung dag i Bergen i dag etter gårsdagens hendelser i Bergen, som du snakker om media, så er det jo liksom at Bergens tidene kommer ut med Sørgeren. Stor dag i Bergen. Thank you.